Dere trodde at jeg var ferdig i sted, så var ikke jeg det. Kommunal beredskap. Den. Sånn. Det er veldig kjekt at videoene, eller at forelesningene blir tatt opp på video. Det er jo kanskje noe som vi fant ut fra piloten. Vi var jo pilot på første kurset. Og det er veldig greit at det er en fagrepresentant fra høgskolen. Det var jo en mangelvare sist vi gjorde, så det har vært en god forbedring. Akkurat den biten med at det ble videofilmer alt i undervisninga, det sa jeg faktisk til justisministeren òg. Og det synes han var greit. Og for at jeg tok jo en egen bolk om beredskapsstudiet som dere går på til justisministeren, og at vi da satt da høgskolesenteret og i Kristiansund i førestolen, og da med da Molde høgskole som driver av kurset. Og det var han veldig positiv til. Men nå skal vi ta en runde med et case. Jeg fikk jo forespørsel henne om vi kunne lage et lite case for klassen. Og innledningsvis så er det jo forhåpentligvis at en organisasjon lærer av sine feil. Og av andres feil. Sånn litt flåsatt sagt, så er det jo sånn at du må lære av andres feil, for du har ikke tida til å gjøre alt sjøl. Kristiansund kommune hadde en erkjennelse etter orkanen i 92. Jeg lurer på hvem som var politimester i byen henne da. Kristiansund kommune var mange, eller de fleste i kommunen var uten strøm i over 5,5 døgn. Det er noen av dem som har opplevd det hen, da, så jeg må være påpasselig med at jeg ikke sier noe om akkurat en som jeg ikke kan ha belegg for. Men jeg jobba som brannkonstabel i Levanger brannvesen da i 92. Det er ikke min. Og vi fikk jo ikke det været som det var her i Kristiansund, men jeg syns det var litt sånn spesielt når vi kjørte innover Setersmyrene og den postkasse fløy forbi oss, og vi kjørte i 80 km i timen, og den for ifra oss. Det var spesielt. Og innpå hen så var det jo i Kristiansund så var det jo mye vær. Det er skrevet en rapport om det. Det er den, og det er en del tiltak. Og jeg kommer jo over sånne dokument, gamle dokument, men de er veldig dagsaktuelle i dag. Det var mye kloke hoder som satt og spekulerte på ting som skjedde under orkanen. Det var jo så utsatt Kristiansund at vi hadde jo ikke så mange piper hen. Og mye oppvarminga var jo elektrisk. Og kommunen fant det tilrådelig at de ville ha oversikt over dem som var over 70 år. Og da brukte de Sivilforsvaret til å gå manngard, sammen med kommunale folk, for å finne ut hvem som hadde behov og ikke behov. Den eneste kommunikasjonen de hadde, det var da nærradioen med befolkninga. Det var jo da sånn at enkelte butikker så jo en sånn forretningsmulighet til å selge batteri enkeltvis, og tjente penger på det. Så det er jo noen som tjener på elendigheter. Men den var kanskje ikke enkel å lese. Men det kom en sånn orkanerkjennelse ut av den rapporten. En organisasjon som har evne til omstilling
og som vektlegger felles mål og satser på medarbeidere, vil stå godt rustet til å møte enhver orkan. Den tankegangen har Kristiansund kommune videreført, og vi har hatt mye vind etterpå, og den vel bakteppet for case. Beklager. Ja. Case er som følgende, og nå skal dere sette dere inn i min situasjon. Det dere, eller gruppa deres, er da beredskapsleder i Kristiansund kommune. Dere vet det apparatet jeg hadde på, som jeg hadde i forrige time, og dere skal da håndtere en sånn situasjon. Den meldingen av den hørte jeg på radio, sånn cirka kvart på sju. Nei, sju var det, sju. Og den ekstremværet Ivar, det var bare en tilfeldighet dagen før at han fant det stormsenteret. Den der kunne faktisk ha kommet uvarslet innover oss. Men det var noen som har sett da over ferdene at lavtrykket det voks og voks og ble et stort stormsenter. Så med det bakteppet som hadde forrige time, så vil jeg at dere skal gå i gruppe. Og så ut ifra den meldingen, komme tilbake med en uttalelse fra gruppa som dere tar opp igjen i plenum. Og så skal vi jobbe videre etter det uttalelsene. Så dere får den inngangspartiet den. Og så skal vi se litt redning på. Har du kjørt til gruppe? Får de spørsmål deretter underveis? Eller? Ja, de får, men nå har de fått spørsmål. De er beredskapsleder i Kristiansund kommune med det som jeg sa forrige time. Som bakteppe. Hva gjør de? Indeling av gruppe, har det kommet lenger der? Har dere, vi hadde jo appell om det i går, at 2-5 i gruppa, har dere snakket sammen og blitt enige og definert noen grupper? Flott. 10 minutter, maks. 10 minutter, må de ha, ok.